Du har hørt det før, og vi sier det igjen. Matematikk brukes overalt, både direkte og indirekte. I dette kurset skal du få innblikk I matematikk og matematiske prinsipper. Noen av disse prinsippene kjenner du muligens fra før. Vi skal anvende disse prinsipper på disipliner som relevant for studenter ved Høgskolen I Molde, nemlig innenfor disipliner som økonomi, administrasjon, revisjon, logistikk og ikke minst petroleumslogistikk og supply chain management. Både eksemplene I kompendiet I dette kurset og tilhørende øvingsoppgaver preges av disse disiplinene. Det betyr at eksemplene og tematikken I øvingsoppgaver I stor grad motivert ut fra disse studieretningene. Dette for å illustrere relevansen av matematikk I disse sammenhengene. Velkommen til Matt 100 Matematikk ved Høgskolen I Molde.